Ok, da skal vi prøve spille klopp. Sånn. Du må ta med begge beina. H-A. Skal vi se, det alle disse. Den, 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 den. Ah, nei, nei, nei! Passa på! Passa på! Han var ikke nettopp på ryggen! Får du det ikke til? Jeg ser meg! Nei! Rikker du med? Skal vi ta den foran her? Prøv å snakke igjen. Du tror du snakker selv? Hvorfor ikke? Jeg vil ikke. Se! Så fikk jeg! Bra! Så fikk jeg! Nei. Så langt. Ja. Jeg vet ikke der den pilen er der. Men ikke videre ned. Hvorfor ikke? Fordi at det er den lille humpen der. Ja. Så jeg har litt vanskelig. Ah, nei! Kom on! Nei! Jeg vil prøve igjen. Ok. Jeg vil prøve igjen.